er en gammel teddybjørn, så snill som bare deg. Og hver gang jeg skal brumme litt, begynner jeg å le. Det har jeg lært av Marianne, det er hun som eier meg. Og ingen kan vel tøyse slik som Marianne og jeg. Når Marianne har lagt meg, og jeg vet at det er kveld, så brummer jeg ei vise jeg har laget om meg selv. Og visa kan jeg synge på en gammel melodi, for den gang jeg var stor gevinst på Sirkus Tivoli. Det var et veldig tivoli med lamper og musikk, og jeg var syk av lengsel hver gang karusellen gikk. Jeg tenkte jeg vil håpe den som vinner meg i kveld har penger nok til å ta meg med og kjøre karusell. Så kom en lita jente bort, og det var Marianne. Hun er fullt av blanke penger i en brun og lita hand. Hun kjøpte mange lotter, og jeg tenkte nei og nei. Så moro det skal bli å kjøre karusell med deg. Men plutselig så kvakk jeg i, for vet du hva hun sa? Nå har jeg ingen penger mer, og jeg er like glad. Jeg brumma da jeg hørte det, og tenkte ikke av meg. Da vil jeg heller vinnes av en rikere enn deg. For mange kjøpte lott på meg, til slutt en gammel mann. Og aldri har jeg sett så mange penger som hos han. Men enda var han sparsom, og jeg tenkte for et hell. Han sparer slik at han og jeg kan kjøre karusell. Og da jeg skulle trekkes, vet du hvem som vant meg da? Jo, det var han med pengene, og spør om jeg ble glad. Nå får jeg kjøre karusell, men vet du hva jeg fikk? Et grå papir rundt magen før han tok meg med og gikk. Jeg ble ikke pakket opp en gang, han la meg på et kott. Og jeg som trodde rike bamser hadde det så godt. Da hadde det vært bedre å bli vunnet av en venn som ikke eide penger, men som elsket en igjen. Slik lå jeg lange tider, men en dag tok han meg ned og la meg bak i bilen sin og kjørte til et sted. Ja, det er nesten underlig at slikt noe henne kan. Men den som pakket opp med det var lille Marianne. Og han var hennes beste far og tok henne på fang. Nå skal du få en teddybjørn i fødselsdagspresang. Og Marianne var 11, hun danset og hun sang. Og jeg fikk snurre rundt og rundt for aller første gang. Og siden har jeg snurret nesten mer enn jeg vil. Og Marianne er ikke den som lar meg ligge still. Sløyfa med at tassen spist og håret skreller av. Men det gjør ingen verdens ting, jeg brummer og er glad. For hvis jeg mister større ting som hue eller ben, tar Marianne en hyssingstol og syr den på igjen. Og det er mye bedre enn å legges vekk et sted med silkebånd om halsen sin og aldri være med.